sagt fra. Vi har en vært tjåkon. Jeg takker vi kunne samle om det år etter kveld. Og samle om til at her var et møte vi tar her. Takk at du styrker dere mitt i året og mæter dere. Og også mitt i andans nærvære. Takk for lyftet som så dyra bart, at du sier her som tvei eller troi sammenkommen i navnet tøynen, her du utar av mitt. Takk Jesus at sampartun lyftet så du her tjåken på alt og en særlig en hatt, og lyftet tvei eller troi, så at vi kunne heva til ta vi til ønsomøtl og ta vita oppleva vit, men særlig lyftet ta vi kunne saman at ta du i okkara mitt. Takk for det herre. Annars bort du oss nu i okkara hjärsta og i okkara anda, men i okkara mitt, og det vil sige mitt i middelen okkon, som ein av okkon, eller i middelen okkon, i okkara mitt. Takk for det lyftet herre. Bid om at salva min munn til at hosa, fylla okkon mitt under frie, fylla okkon mitt under kraft og styrk okkon. Dette ber jeg vidt til høylige navnet. Salva østene øyrene og hjørstene øynene for en som høyrer, og bid til om at du måst styrke deg vi tøyne tennast, og herre vi tøyne vi til at du sjálfur styrke deg vidt til Norge, og styrke deg vi tog som lett opp ut til Norge, nå og alt vi herre. Hver vi det sammen. Takk for det som lursta, og vi til å styrke deg i Jesu navn. Amen. Ja, vi tar snakka, eller haft det her sørste kvalden, så jeg tror kvald, om Guds dult. Om Guds dult, ja. Fyrsta kvalden tog seg om at Moses, han ber om å søtja Guds dult. Fyrst ber han herran om å vise seg sine veier. Det var hans fyrsta bøn. Og så ber han herran om å vise seg sine dult, og herren viste Moses seg sjálvan. Han skulle søtja, men han skulle halde hiljande sine hånd fyrir Moses, og han skulle bare søtja hans bakpartar, ikke hans anlit, tog som Gud sier her, at ånden høft seg god og liva, eller stendig der, stendig, at ånden kan søtja han og liva. Ja, og så har vi tåsa vi om avløyngar av Guds dult og nærværu. Ja, Guds dult heilig anden. Heilig anden Guds dult. Og det var det som Jesus sier i fjallabønnen, at jeg har givet høymon. Det dult som du givet mer, har vi givet høymon. Halleluja. Og Guds dult var det som fyrste Salomons tempelet, eller fyrst tabernaklet, og så Salomons tempelet. Og i Nye Testamentet hever Gud ikke hus som han bor i, men han bor i sånne tempelet som ligamne tjatan frelst, som han fytler og som han bor i. Og her synes jeg i Gjerningen Apostlene 2, at ta i kvitsen dæven var fullvis kommet, så var det savnet sammen her i bøen og boja og, som Jesus i boi daimon. Og rommet fylltes av vinde, og ta med suntust tungur av eldre som skiltes suntur, og settust av kvann og øyn av daimon. Og tar var alle filter av hele andan, og tok av tale tungun, så som andre gav dem at mella. Ja. Jeg husker jeg byrja vi Efesus. Etter en bøn som mengan. Ja, mengan har opplevd oss akkurat det her, som det stender her.
Efesus 3. Og jeg leser her av nødgjøn i det, og sa han på noe ting og isen her. Efesus 3, fra 14. Paulus tåsar, eller skriver til Efesus manna, det frelste her som han prætika glede i bådskapen 4, som hadde hørt året og tidser vi trunne. Vi leser her i Efesus 8:13. Av kvantit østen lito, etter at dit hørte sannløksåret, glede bådskap frelsutyktara. Og i kvarjen østen etter at dit tro, tid var innsikleier vi innen høyleie anda er 48. Så tar hørte og tar lito av Krist, etter at tar hørte glede bådskapen, og så var det innsikleier vi innen høyleie anda er 48. Det vil si at det finnes ikke høyleie andan som pant i sitt hjärsta. Men her blir Paulus 4 som hadde hørt og vøv innsikleier høyleie andan. Her i Efesus 3 fra vers 14. I Efesus 3 fra vers 14. For hesa grund bodje knæmoini at fægir vår Herre Jesu Krist. Jeg bodje som knø. Her kan man helde bøn. Så han byr for dem. Av hverjun høyla familjan og himni og a gjør vir nevnt, at han ville vøyta tikkun. Så han byr for i Efesusmannen, ta vi flest her, som hadde høyla andan, samsværande vi rykdommen er avsunne dult, at vera styrstar, vi måtte og måttor til kraft, avsunnen anda, og i hinnen innere mannet, det er jo her som anden på. Så han byr for tøymon, er god måtte styrsta tøyr, samsværende vi rykdommen er avsunne dult, og dulten til andans liv, andans nerver, andans kraft og alt det. Evra styrstar vi måtte, det vil si Guds kraft skal styrsta okkon, av andasunnen, og i hinnen innere manne, det vil si okkar innere menneska. Men hikk så hvordan det hong saman, hikk så bojar i vers 16, hva det løyer til, at Kristus må dveljast og hjertendekara vitrykv. Men det gjør det langt. Men bønnen at de må veksa, at de må være styrst, og at god må styrst at de vil sinne dult, hver, og i tar innere menneska, til å si, og i drømmene, men og i hjertan, altså og i løyven, og i tar anda, kan man si. Men urslidet så at Kristus må dveljast og hjertendekara vitrykv, tid, verande rådfester og grunnfester og i kærløyga, med å være for å fæta vi öllum høylaven hva brøyden og longten og dybden og hadden, og at kjenna kærløyga Krists som fer fram vi kunnløyga, at det måtte være filter vi allare fytling Guds. Og så er det vi i vers 20. Nå hon som mentur at gjera avbæra rujtjelige og pom alt som vi bygge etla hoksa, samsværande vi kraftina som virkar ui okkon. Hikk, til ui okkon. At han byr at god, vi sinne dult, måtte styrkja tøyr, vi måtte av sinne anda, og uttara innara mann. Den innare mæveren til det endurfødda menneska, til anden, til salen, til det innare menneska. At han må styrkjast, og det er styrkt vi Guds dult. Og Guds dult Guds nærvære. Så vi må be og tro av Guds nærvære, Guds røyk og nærvære, og ofta, jeg vil også si Guds merskbære nærvære, tog at få vi at oppleva det, og leva ui tog sånn at vi geng inn ui et liv ui god her som vi tåsa vi han, og genga vi honom, og kjenna hans nærvære,
ta sig känna ta man i ösnen mestja hans närvaro och vara största vi måtte av sin anda och en inre manne. Men hick vers 16 är andans virke. Men låt oss få rätt till början då. Falchen i här har hörst glädjebudskapen. De kommer till trygg. Efesos 8:13. Och de var insikla vi hade andan. Så kunde man sagt, ja men nu har de hörst och de är insikla och de är frälst. Ja men så är det trygg. Paulus var ikke nøgd vid det. Han lette ikke bare være. Han fylte det ikke bare ved kunnlaga. Men hikk, han ser at bøn fyrir slukun her og i Efesus 3:16 at de nu må være styrst. Hikk hvis vi leser vers 16 aftur, at han, hvor han? Vi leser ordet han, så må vi få atter til vers 14. For hesa grund bodje knæmoine at fægir vår Herre Jesu Krist. Jesus lærte okkona bia til fægiren i himne og i hans herre navne. Så hette altså god fægir som han bodje som knæfire, og til god fægir som vil vøyta, eller måtte vøyt, ta imen vøyta til djeva. At han ville vøyta til vers 16, samsværande til samsværande vi rykdommanar av sinne dult. Så god rykur og i dult. Og Guds dult Guds lov, og Guds kraft, og Guds nærværa. At han måtte vøyta at høymund samsværande rykdommanar av sinne dult. At vera styrstar, vi måtte av sunnen anda. Og da han sier av sunnen anda, så sier han ui hinnen innere manne. Ja, men til her anden bois, så at vi kunne si at vi skulle bli styrst, det kommer innanfra. Og vi kunne bia, Paulus ber fyrir tøymon at god, han bøyker sinne knø fyrir god fægir, og ber god fægir, styrstja teg endurfødde her i Efesus, vi anda sunnun og vi tar det innere menneska. Det er jo her i anden bois, Efesus 8:13. At han var innsiklar vi en høylig anda, 4:8, han bor her, så heter akkurat som næta som kommet inn, men som skal lettast opp, og som skal genga fram, det er akkurat som det skal åpnast, det skal utvujast. Det er akkurat som en demningur som skal brautast, så at det skal flå fram. Sånn suttje etter. Og at god styrker oppen til innanfra. Så at han kan ikke styrke av flest mennesker. Det er flest mennesker. Men det er hvordan skulle vi genga fram. Men hekk, ta i det nu er frelst. Det er innsikla, det er hørt, og det er lite av Krist. Jeg forstår 13, av kvønt er det som lite og kvønt, kvørt her, ta meg for 8 til vers 12. Altså Efesus 8:12, at til skulle være dårlig hans til prøys, som fyrst lite av Krist. Så det er lite av Krist, det vil si tro av Krist, var tryggvante. Men hekk, Efesus 3:16 aftur, det bor som egoism, det gjør han som vi hittir på det her. Hekk, fra vers 14 aftur, fyrir hesa grund bodje knæmoine, at fægir vår Herre Jesu Krist. Han bodje seg bodje knæsune fyrir fægir vår Herre Jesu Krist. Og i tog bor at han byr til fægiren, og i Jesu Kristi navne. Av hverjum høyla familjan, og i himne og av gjør vi nevnt. Vi er nevnt etter, eller etter hans navne. Vi er hans folk. Og hverjum navne, navnet vår Herre Jesu Krist, vi er til kristne. At han vil vite til hver han,
til fægir vår Herre Jesus Kristus som har vært i knæsunni fyrir. Han må vøyta tøymon og okkur tryggvande. Samsværande vi rujkdømman av sinne dård, han rujkrusning, han nokka djeva, vera styrstar, vi måtte, sinne anda til seg til anden som virkada. Men tror ikke anden som djevet, til anden som styrkir, og til anden som dården, og som virkar til sinne måtte, og til uøkker innre menneska. Og så var seitjan, Kristus til akkur som fyri og avløgningen Kristus måtte veljast til å si byggva. Og gjørsten tykker av vittrykk, men det gjør det noe. Men ta han biret her til at han må være rykar, fytla møyre og være møyre etablera og styrst utan noen. Kristus måtte veljast og gjørsten tykker av vittrykk, men så er det til at det ikke møte jo noen. Men nu blir han til at han måtte veljast til å si tekka bygg og byggva, vera livande, vera byggvande her, til å si av sonnen og i rundt veru, som et livande ting, som en verløgje, kan man si, hvor gjerne, tid, det er mest også fyrir tid, altså, disse tingene progressiva, det er det som jeg vil si, tid, verande rådfester og grunnfester, sagt du? Vi tar akkurat to som heter å være sterkur og være rådfester, at det som byrjar til man møtast, komma til næsta sti, veksa og bliva større, rådfester og grunnfester og i kærløyga. Hvordan da? Jo, kærløyga Guds, til å si kærløyga til Guds, og kærløyga til okkar syskjen i Herren, at vi elskar deg, hyklarist, sonnen, og grunnfest og kærløyga, med å være førefyr jeg fæta, sagt du, og legg mest til førefyr jeg fæta. En grunn til at du skal bli førefyr jeg fæta, det at dette her hender som stender i vers 16, at du blir styrstur, og i tunn innra menneska, at det her som vi tås om, det som lagt inn ute, at det blir opplært, at God slipper næsta vidt til hjärsta, og styrkja det. Og Kristus måtte veljas uten hjärsta vidt trygg, så hendte det vi det vårt, og du rådfester og grunnfester kærløyga, du blir ikke borskur og bitter og fyrir å heta til en syskjen som vi nøy, her måst du slutt opp i råd og stande med det. Det vil si at du måst live kærløyga. Fyrir at du skal komme til vers 18, med å være fyrir jeg fæta, det vil si skilja, suttja, vi tar hva det Vi ødlen høylaven, det vil si vi ødlen til en syskjen i herren som av samme sinne, hva brøyten, og langten og døtten og hatten, like menneskelig, her er fyra dimensjoner. Vi sier brøyt, langt og hatt. Men han sier brøyt, langt, døpt og hatt. Fyra dimensjoner. Ja, men den fysiska, den likamlige, eller den veraldlige fysiske høymen vidt liv, han har ikke fyra dimensjoner, han er trutjar. Hvor nevner han fyra dimensjoner her, til du heter andalit? Sier du sagt døptena, sier du døptena, så bør ikke si hatten av østene, men det gjør han her. Du heter en andalig realiteter, som vi skulle fæta, og kjenne og skilja. Så sier han i vers 9, og at kjenne kærløyga Kristus, som fer fram vi kunnløyga. Det vil si at kunnløyga fer fram vi kunnløyga, det vil si at menneskenslige kunnløyga. Men han sier jo bare til kjenne kærløyga Kristus, som fer fram vi kunnløyga. Det vil si at han fer fram vi til naturliga kunnløyga, men du måst kjenne han allikevel.
Tid måtte være filter vi allare fytling Guds. Hvis du så fer atter her, hikk, vers 14-20, til lyser løyvi i gode. Nummer 8. Etter frelst folk, som Paulus så byr at det måtte være styrst vi måtte. Og den måtten Guds kraft. Guds kraft. Og her vi Guds dårda gjøre. Og det har virke av Guds anda. Og det har virke av okker innre menneska. Og det løyer til. Kristus for å bygge og okken fyllere, fotlare, mer rujelig. Og det løyer til at vi får en gybre fætan. En gybre fætan, vi vil ha førfyrja fætan. Det er det som han sier her i vers 18. Men jeg vil ha førfyrja. Så er det som ikke førfyrja. Fætan. Det akkurat som til slør for egen. Men det tryggvante, men det tryggva bare, du vet, halda seg til ABC i et eller annet, du vet. Og det alt lægjas, du vet, men Paulus bygefyrsten her, disse møgnehøyten her, det neste at God må, vi synes dårlig, styrke deg. Altså, det akkurat som, og ta det Guds dårlig, så det, det har vi en tilføring, altså, det jeg vet ikke om man kan ta som leksthet, men grunnen til at det tar som kraft, det til at året måtte stender det, power, by his spirit, eller might, la meg lese det i King James, Efesus 3:16, Efesus 3:16, yeah, that he would grant you, according to the riches of his glory, to be strengthened with might. Ja, might, tror jeg vi brukte ordet måtte. Might, til akkurat som togst makt. Og herfra kommer okkar ord måtter. At for det styrste vi måtte. By his spirit in the inner man. Av sunnen anda, til anden som virker det. Ui, okkar innre menneske. Men til her han bor. Du sier at det du løyta du etter en rykar løyvi i god, og du kjenner god, så skal du ikke løyta utanfyrir til sjálvan. Og du finner det ikke ui der sjálvan, men du finner det tja gode. Just som Paulus gjør her i vers 1, han bøyger sine knæ. Og til akkurat det, du som kjenner Jesus, du som bygger til han, du som øyer han, og du innskjer at rykare løyv i gode, gjør som Paulus i vers 1, bøyg til en møte i knø, for fægir vår Herre Jesu Krist, be god fægir, og Jesu navnet. Vi så vers 16, at han ville vøyta til, be han vøyta til, samsværende vi rykta man av sinne dård, at styrka til, vi måtte til kraft, av andasunnen som noen bor i til, til noen tidsmøte, trunnet til innsiklar vi har i andan. Be han styrka til, og til den innere menneska. Jeg be til kvøll morgon, at god må og det styrka meg. Tilføre til min av sin kraft, av sin dård, at han må styrka meg, og min innere menneska. Der be jeg også for honom som hjelper meg at rattlesa. Der be jeg for folk som jeg vittnar for, som har samband vi faktisk rundt om alle følger. I Sore, Norge, Øye, i Havn, i Danmark, i Østlandet. Folk som jeg kjenner, folk som god og lagt av mot hjertet be jeg for, og folk som har tidlig vi trygg, kanskje vøyk. Jeg be jeg god styrka deg. Jeg be jeg god styrka deg, næsta vidt deg, og leta oss et år oppfylle dem. Så er det hong sammen. Det her
og til at du kanst ikke for at fæta utan du hever Guds anda. Hette her vi er fæta og skilja andlige ting som vi vurste her. Han nevner 4 dimensjoner. Det er den andlige heimeren. Og den andlige heimeren verulegur. Han er verulig. Det er en annen dimensjon som rundt om oppen. Her og i ytler andar finnast, men her også Guds ande Men takk og lov, han bor ui okkon. Men hikk, det var to som skilja og være lært av andan. Så det en åpenbering man får. Det en åpenbering. Vi har ofta lista film, men 4 Korint 2. 4 Korint 2, fra vers 9 til 224. Fra vers 9. 4 Korint 2, 9. Men han som skriver stendur, eie har vi ikke se, etter øyre hørst, og heldur hava kommet inn i hjertet av mans, tar loter som God hever 4 bygve, tiltar som elskar han. Men God hever åpenbæra okkun tøyr, vi andasunnen, sagt du? Tøy det så viktig at du hever nok av Guds anda. Sagt du kanst heva finnes Guds anda, men du kanst veksa, du kanst være styrstur. Og være styrstur til akkurat som det som langt her, at han må møtast, blå større. Akkurat som at baden skal heva styrstur føyet for å møtast, for å bli sterskere, ja. God til å åpenbære okkun tøyr vi andasunnen, til at anden rannsakar alla loter, ja, hinn djupeloter Guds. Til hver med kjenner loter mans, og den andre mans som i honom, enn ta såles loter Guds kjenner han ikke med utan andre Guds. Nu vi tar å finne, ikke anda heimsins, men andan som av gode. At vi måtte kjenne tar loter som frukt givner til okkara av gode. Gode giv okkun sun andan som av gode, at vi måtte, til å si fyrir at vi måtte kunne, kjenne tar loter, til å si at hvis vi ikke hadde finnes Guds anda, så hadde vi ikke kunnet kjenne tar loter, tog ferdig her, av vissa tingene til. Det anden som gjør akkur for å skilja. Og det sier også, først i Hans brev 2:20, at salvingen som han vil giv okkur, hon lærer okkur alt. Salvingen, ja, vi skal så fære at du Efesus 3. Det gjør han som vi hitjer på det som du. Ja. Så at det er flest folk som Paulus ber at de måtte være styrst. Og han tar sånn Guds dård, han tar sånn Guds kraft, og ut av det innre menneska. Og sagt jo, dård og kraft, og å være styrst, det ikke bare år. Det nekka som kan hända, det nekka som du kan oppleva. Just som du kan ta du opplevde, eller ta du opplever at du tenker vi trygt og blir frelst, du føler det uten anda at det en bidrafærende av, du rattar og du føler det nudjan, det nekka som sier at det er sudja at alt nudt, altså kjalt græs og alt, det føler så vaska innanfra, du forstår, og det det. Så sier jeg til og nevner til at vi vet kunne oppleve til at det var styrsturs med Guds dård og måtte og i okkar innan menneska. Det er nekka som kan henta. Det er nekka som til en realiteter. Og det er nekka som jeg vil nevne for deg, som lustar, at du måst bygge for egen oppfyll og bygge om og tråa bygge om dagliga. Ja. Ja. Og Guds dård og Guds kraft, det nekka som du kan føle og kjenne, komme i det, og kjenne at nå det her. Og så månerne mittelen til og ikke,
ikke å være stater her. Han er så staurer. Det faktisk måneden mellom å genge holden og genge andan. Og at be om noe fra gode, det tror du bruk for det. Og til også tror at du innsast her at du hever det ikke, og at du bruk for det. Du måst innsøke her at du bruk for det tilføring av Guds kraft, tilføring av Guds dård, tilføring av hans måtte. Og ta i det henter, sier du. Og så du, vi kunne innsøke her, at vi hittar på Paulus og Peter og Jakob. Ja, det var apostlene, og tar at du gynner sammen med Jesus, og tar at du særlig tjenest, og ja, pura sannhet. Men nu vi til, og vi tar alle tar skrifter, og vi tar Guds ande her i sjåken, og hva kunne vi få? Hva kunne vi oppleve? Hva kunne vi øye og gjøre kristelig? Nekka som øyter at være ryker og gode, nekka som øyter at være fylter vi andanen, ja, men så det det til. Så du, vi kjenner til i fargene til, vi tar til en sånn jantelag i fargene. Altså, det nekka høyt som lyser på, så kommer kallene opp, og tar boka ned høyt, du skal ikke, du vet det. Kom ned her, og vi her som vi ikke lærer. Det nekka auto i fargen. Men, hvert vil god? Ja, men det så kjem vi her, og i Efesus 4, kom her til. Efesus 4, fra vers 11. Og han gav sommar apostlar, og sommar profeter, og sommar evangelister, og sommar hirar og fralærere. Han gav hver Kristus. Det han som røys opp og støy opp og opplattar, vers 9-20. Han gav sommar. Det han gav dør, det vil si at tar fra hans hånd, det vil si han har kattlet dør og givet dem nekka, utrustet dør og sendt dør. Og en apostel merker en sendur. Ja, men så må man heva nekka at bæra. Ja, men hva vi ikke derfra? Det finnes fra Jesus. Og vers 12, 4 fullkomning, og det et ordet perfecting, the perfect, det ikke at du blir fullkommen, men det mer til tøydningen ut til til at det ikke vant deg nekka. Jeg vil fullkommen og i Guds års skilninge, innenfor Guds år, til å være høylur, eller man kan også si et annet år, til fulltigen. Fulltigen til full meldaur. Det men King James den perfect. For the perfecting of the saints. Så men også i Guds egen så vi fullkommen, så det også i ordan. For fullkomning hinna høylavon, for versk tjenastunar, for oppbygging, ja, man legger mest til at det året oppbygging, for the edifying of the body of Christ. Oppbygging, ja, men skal du bli oppbygd, så kan du kan være i byrjan av fasene, eller komme sin langere, eller du kan være fullt oppbygd. Så vi må genga til at vi må genga nå i Guds skola og være lærd og være styrst og være møtdag. Hvis vi sier bare sånn, men vi er alt lykka til du varst det? Jo. Altså, du varst god er med til tog at vi skulle fære rausakken og halda å være mer enn ånder og alt det. Det er ikke her vi det. Det som vi tås om, det er at troa og at veksa, særskilt han som av sånn andaligur, han ganger ikke bretja seg. Annars var han ikke andaligur. Annars var han fotler av seg sjálfun og søkte manna Så det avdukker seg sjálft. Men
Det det her. Jeg lærte kunne lese vi her. For fullkomningen av høylaven, for verkstjenestunar, for oppbygging, likans Krist. Det vil si, Kristus er jo kattlet som var sendt ut og givet dem imsa gaver til å oppbygge sitt likan. Vers 13. Til vid atler koma og i øynløyga troarinnar, og kunnløyga sonar Guds, så du kunnløyga sonar, the knowledge of the Son of God. Det ikke å kunnløyga han, men det kunnløyga til hans herra, til å kjenne han. Og heter også hans herra kunnløyga sonar Guds, fullkomnun manne, vakstrar målen av fytling Kristus. Altså her et vakstrar mål. Hva stender her i ensko? Vakstrar målen til vers 13. Unto the measure of the stature til hatt. He is of a high stature, så han høver av vakstrar mål, ja. Vakstrar målen av fytling Krist, det vil si at det et plass vi kunne veksa til ui fytling Krist. Ja. Og det å bli sterkur, det å bli sikker og vit, ikke bare vitande mye, men øysene til. Men vitande, men meira, så Guds kunnløg minst lukkast neglet her at kjenne til. Og etter å høyre, og etter å vite fakta. Og et annet at hava livet det ut, og hava finnes at rønt tingene. God vil at vi skulle vite tingene, vite hva det standa, og då lære det, då det teoretisk, men God vil minst lukka nekt til, at vi skulle kjenne til tingene. Hva ting? Alt ting og i Guds rydje og Guds løyve. Ja. Og dette fører til hvert, jeg vil lese vi i vers 1. Tid herfra være øymøyra bøten. Sørst du? Vi skulle ikke være bøten hvert, bøten og trunne. Og bøten her en løydel, vøykur, avvitande, en avvite, som Solgar sier. En avvite, det var god ikke. Sifter her og her, det var god helt ikke, vi skulle være sift her og her. Sørst du? Det hadde vi vært hvis vi ikke var fullmøta og fullvaksen. Og barner omkring av hver en godslære og vinter, vi fastløten manna, og snu i en sniltløyga. Så det fastlærerne. Jeg vil ikke være vittløyt av tøymon. Hver vi tar litt opp av leur for jeg vittla. Det som litt på leur. Vil jeg snuita det og hala det over til Jesus only. Og adventista-lærerne som nok der helvete og ferdig halda sabbat så øyelig mer enn noe annet. Gjør du det så alt godt. Nei. Så du fokuserer på akkurat løyde ting og gjør det for størst. Du ser man den ikke. Nei, vi gjør nekk på seg ut av tingene som Guds år gjør nekk på seg ut, og de tingene som ikke lukka viktig, det skulle vi lette være så viktig, eller så avviktig som Gud og som Norge gjør det til. Ja. Halleluja. Så at vi ja, vi nevnte det også, vi nevnte et godt år sørst. Nå køyrer vi lukka som synte vi bare per så som andre løyer. Men sørst nevnte vi det et år. Nå tar vi tås om å veksa. Og vi tar tås om Guds dård. Leta kun så teka 17 Korint. 17 Korint 3. Som vi da også triver i sørst. Ja. 17 Korint 3. Fra vers 16.
Nu, Herren kan anden, og her som andi Herrens her fralse. Ja, fralse Guds badna, legg meg til. Det ikke fralse til at leta halte lest av flakka og synda gjendinar få at gjøre det som der vilja. Her fralse. Her en frihøyt fra førjun at noen satans dvorst plavengun og forstyrrelsen. Ja. Og atjan. Men vid atler vi oppnån anlite skåande som øyne glære dård herrans. Dård. Skåande som øyne glære dård herrans. Hva det til? Ja, det skåande som øyne vi hittar på dård herrans. Vi hittar på dård herrans. Skåande som øyne glære. Og ta glære Guds år, vi hittar ui her, men vi skåa. Vi søtja da, vi okkara andli eia. Men hva stendur vi her? Vera ombrøyter ui hina som mynd fra dård til dård. Og det ikke bare fra øyne støy av dård til samme støy av dård til samme støy av dård. Gangur du, fylgjer du herran, og hekkur dårliga av han, og dårliga røyner å kjenne han, og toknast hon liva vi honom, så gangur du fra dård til dård, til hagre dård, til mer dård, større dård, enn til som av anda herrans. Og etter her, av anda herrans, det vil si det anda herrans som virker det. Det han som gjør det. Det han som løyer dere. Halleluja. Ja. Halleluja. Takk og lov. Og jeg har finnet jeg smakket her, ofte om måtene her, at ta i byen, altså vi herrens styrkjamme, og så det ångtene herren sier vi med ratt hendene opp, eller åpne hendene, eller fer ned og knæ. Jeg kjenner det, da jeg vi, så det til at han gjør meg et eller annet. Og gjør jeg ta som han sier, så blir vi styrstur. Det er noe som jeg Guds nøye har vi finnet at og sloppen at mestja. Altså man føler det innvendig at man får en tilføring av kraft. Man vil opplada vår. Ja. Opplada vår. Det også det som stender i 4:14. At han som ber i tungun oppbygger seg sjálvan. Og til året her oppbygger. Jeg vet at det sånt da. Oppbygger seg sjálvan til det er sant, det er sånne tingene her som tar virka uten innre menneska. At det man kan nesten kalla det en løying. Det er akkurat som en færtelefon, batterier holdt nere av båten. Hun må kopplas til og løvast. Men anker du tar jeg bie, så har vi bie god om en tilføring av kraft og styrka, men som vi alltid bie. Men så det kommet knappligande søkning om dagen. Kanskje vi gjerne sitter og arbeider i årene, knappligande så føler jeg Guds kraft nærstamme, styrstamme. Og kjenner folk også, som har fortalt meg her, at de har vært at de bønnermennesker og livet god nær og sånt og så akkurat kanskje akkurat kjelt hent og de utrobeløyken og det har vært djupa hjertasorg djupa trea og her som det standa til arbeids av flakkavirkje eller til arbeids
knappelig så hendet det at en hånd sterk høyt hånd nærste vi økslena eller en ryggen eller en brinken og nærste vidt det et sted av kroppen og det føler det av kroppen men det vil lade i innvendige av Guds kraft og ja, det er så en måte man kan oppleve det på. Men det som vi søker her, det her i Efesus 3:16, at God samsvarende rykdommene av sin dør kan styrke okkur vi sunne kraft, eller vi sunne måtte. Legg mest til hvordan sammansett det God fægir, samsvarende vi rykdommene av sin dør kan styrke okkur vi måtte av andasunnen og jeg brinner menneska. Det egentlig sammansett, men det er akkurat som at det akkurat så som at det Halleluja. Ja. Og ta i det hender. Ta kunne vi, ta åpnast dere, ta får vi skil. Og ta skile, det er ikke naturlig skil, men det vil være førfyrir av fæta. Brøytena, langtena, døttena og haltena. Av kvarjon, av en andelig realitet, av en andelig løyve, som vi lever i. Ta jeg nevner disse brøytene her, eller dimensjonene her, det egentlig til å være andelig suttjande. Andelig suttjande. Jeg har fått andelig skil. Andelig skil, ja. Og jeg har Kolossebrev i 8. Han ber også for Kolossemånen og ja. Kolossebrev i 8:9 kommer til meg nå. Han sier akkurat det samme her vi Kolossemenn. Men slik undertermin i her røsten. Kolosso 8:9 til 7:204. Hek, hva han blir for tøymen? Det altså, det ikke så lengt av landet skåte at vi skulle ta som et tilfall. Slett ikke. For hesa grundøysene, så han det at vi holdt til, djevast vi ikke at bya virtikon, og at tråa, at tid måtte være filter. Vi kunnleika noen til hansara vilja, og i öllum vusdømme, og andligen skilde. Og det at vi naturlig velbegava, en ekkert kloke personer. Og han har ikke skjei teologiseminarie, og han dora snakka, men det så torsk, det fyrir lærande etter venn og dårst. Onge vil mæt, onge vil styrstur. Sørst du? Det stender Jesus. Det møyne falske gavn og gætur, og det stender også hese luftsel år, hese luftsens år. Han taler ikke til tørra som fariserer og tar skriftlært, men ja. Og ta Peter og Torvar setter fast til, og angelen kom her og løste til lunch, og sier han, vet du, ferdig og tale i tempelen. All the words of this life. All disse luftsens år, ja. Luftsens år, det vil si the words of this life. Of, det ikke Vi får ikke tåse liv. Vi tåsa liv. Jesus sier i Johannes 6:3, åren som jeg har talt til dem, de ande, og de liv. Ta du tåsar Guds år, så kommer Guds ande. Først og mennesker vil konfrontere av det, så det til, neste dag hjertet, kommer det inn i hjertet, slipper det styrke deg,
Eller det som å sletta vattna gas. Her det øyra og hjärsta som hever tutning. Om det har vært sagt opp. Og om året og sannløgans år vil møtidje, så kommer anden vi, til anden og året arbeider sammen. Det arbeider sammen. Og det også med det som jeg vil vise her i Efesus, tror jeg, her, tror som jeg leser her. Og altså, jeg omgang sett det for, at det var mennesker som hadde hørt, og var innsiklet i andan. Så beger Paulus om 4 timer, at det som utdøm, legg mest til, det som utdøm, må styrkjast. Og at han ber om at Guds ande måtte, at God vi andasunnen, og dultsunne, og kraftsunne, måtte styrkja teg, uttarra innere menneska. Fyre at, hva skal du tala jeg til? Jo, fyre at Kristus måtte være før, måtte kunne bygge og uttarra enn mer. Og mer kvart, jo, at han måtte skilja kvart i døtten, hatten, lånten, brøtten. Og som noen kan si, her er 4 dimensjoner til, vi livet bare i trimon, men at det er andaligt. Og som vi sa her i Efesus, i 4.8, det som vi løser her, at den naturlige menneska ikke først for å skilja andlige loter, men God har åpenbæret okken tøyr vi andasøynen, til God har givet okken andasøyn, for vi skulle skilje seg ting. Halleluja. Og her slutt jeg ut østene, så Kolosserbrevet 8:9. Jeg kan ha østene bygge for tøymen. Jeg tar skulle være fylter vi kunnlagene til hans vilja. Og i alle visdomme og andlig skile. Andlig skile. Jesus sier til han til deg, om nekka med hever øyra, let han høyra. Sørst du? Øyra. Andligt øyra. Andligt øyra. Og du dolur av horn, men tråar du en langsom, be god åpna ditt andlige øyra, be han læra det. Be han læra det. Halleluja. Tog jeg, først du verilig av mer og mer andligt skil, og først du skilja, saman vi til kunnlagan kjemmer loiv. Saman vi til kunnlagan kjemmer loiv. Det er helt sikkert. Helt sikkert. Det har ikke saman. Og det tog jeg lese det her, tja Efesus tror vi for atter her. Det tog jeg hender det til vers 16 at det ble styrst. Ta kan Kristus dvalgjast i Ørsundtalen, og det vil for at være rådfest og grunnfest og kærløg, men det er også noe vel. Frøsteren er alltid her av klarer å så borsklag og byttelag og aufrigevenhet og alt det her, og agg og alt det her, og hender det, så blokkerer det. Det må være ekvelig av verden for det, men hender det ikke. Så vil vi for å fæta vi alle høyla om katten til brøtten, lånten, dukten og hatten, og at kjenne kærløg av Krist. Det er å kjenne at han var smakka livet og i for frihøyden og kærløgene som han hever til okkara personlige, og til for han vi kunnløgga, altså til større og for langer enn vi kunne fæta. Vi kunne ikke skilja til hvor han elskar okkur. Og at det måtte være filter vi allar fytling Guds. Og hver er så at fytling Guds? Det er ikke bare andans fytling, som vi leser om i 16, eller andans styrking og andans dård til. Nei, sørst du, anden ikke, og til akkurat det som stender, og Jesus sier det om andan. Han sa virke, han skulle ikke tale om seg selv, han skulle tale om Jesus, og dårder gjør han, og teka av hans herre, og gjør okkun, og minne okkun at det som Jesus sier sagt. Og det sutja vi her også. Anden virkar vers 16, styrkja okkun og okkar innra menneska, og hva hendur så vers 16, Kristus fyrir lov til å byggva rujseligare i okkun, for han bor jo langt utom, det sutja vi vers 13 kapittel 8, han bor langt utom, det var langt innsett, det er langt tidsi vi trygg, men Guds vilje
at vi må ganga fram og vekse og bli sterk. Sterk. Rådfester og grunnfester i kærløyga. Vi er før for å fæta vi øtlen høyla om brøyten, og långten, og døpten, og hatten. Og til han tåser om det brøyt, langt, døpt og hatt, det relateres akkurat til kapitel 4, vers 13, som vi løser, vakstrar målet av fytling Kristus. Det vil si å vekse opp, og øysten som stender onker ærstande, vi må vekse opp, ja, vers 15 her, Efesos 4:15, men talande sannløygan og kærløygan, tala sannløygan, ikke krekva sannløygan, men sier sannløygan som han men og kærløygan, det vil si velmøynande fra hjertan. Med å vekse opp, det vil si opp etter vekse opp, inn i han, inn til hinn, og i ødleloten, som høtte enn tar Kristus. Det vil si vi tar et høtt, han alltid i vrokken, men vi vil vekse, og hva det til annet enn å lujast mer hånden? Lujast mer hånden, vi mer som Jesus. Vi bedre lærersvånar, bedre tænare, tja hånden. Oppfyll okkar kall, geng hans av faudasporen og så videre. Og det er ikke det skal ikke allukal ikke knytast som okkar frelse. Og vi vet at okkar frelse er av nøy vi trygg. Men dette er møyra ut han dår at dette er løyve som kristen, løyve ui kristen og fyri han, jeg vil liva fyri han. Ta vilan til at vi veksa opp til hans herre, høyt opp her. Og det er et vakslar mål til en mat. Her er en strika. Det vil si at så langt som du ikke er fullvaksen, så skal du tro at vaksa møyr. Høyt opp. Halleluja. Ja. Rett. Skjer alt ikke minutter, ja. Nei, så er det til at jeg har en bok her full av notaten. Man kunne ferdig nytt her. Det var kanskje næste fyr. Jeg har alltid at her, det som jeg har sagt, og det som kom fram her, det er så mye viktig og dyra barst og godt at grupa av dummet her, så er det så rukt og dyra barst. Hekk, Efesos 8, Efesos 2:8. Efesos 2:8. Og det er akkurat her at snakk om ting og vise hatt, ja. Kan nytta lute hvis man ikke gonger nytta. Vi må det som vi suttja og få at skilja og suttja, ta øya vi til troa og genge nui. Halleluja. Ikke? Så vi får røyna det. Og det er fyrir okkar egna besta. Og blå vi trúik og sterk i andan. Sørst du, okkar egna kristen løy vi så nekrúikare. Og det fører så òsne vissar til at vi vil være bedre fyrir at tjene øren. Først til at vi apostlene var lute vidande i vøytjer og bare bøtten i andan, bøtten i trunne, så kunne det ikke styrst ånder, ja? Nei, Gud måtte styrst at høyr og oppbyggja at høyr og alt det her fyrst, og så var det høyr fyrir at stående møgn i høyder, styrkja teg, og byane kvirdommen og alt det her. Efesos 2:8. Tog at ujøgnen han, vid, veier pastor, heva etgångt vi øynun anda til fægjen. Ujøgnen Jesus, heva vi veier pastor til seg jøtar og høytningar. Etgångt vi øynun anda til fægjen. Sagt du, til ujøgnen Jesus, men
det vi andan. Vi andan. Har vi et etgång til ferien. Så vi løser først i Johannes 4:24. At God en ande. Og tar som tilbyr han, må tilbyr han i anda. Så at vi som mennesker, tar vi til samskifte vi andre mennesker, så det tog at vi lykka. Du tar seg ved et annet menn til en sval som bor i likame, og til en sval som bor i likame, og til tala, og til høyle til høyle, til tankar til tankar, til tog at det lykka. Men hvis God ande, så måst du være i andanon til at kunna samskifta, eller her vi han at gjera så snart. Men det tog at han vil give ok, det tog han vil give ok av sin anda. Det løs vi sørst, og først i Johannes 4:13, at han vil give ok av andasøynen. Give ok av, det vil si give ok en tilføring av andasøynen inn i okkara. Okkara hjärsta. Kom, lad mig läsa det där. Först i Johannes 4:13. Först i Johannes 4:13. Vad sker? Jo. Först i Johannes 4:13 till 3:21. Her vita vi at vi dvöljast i honom og han i okkom dvöljast til byggva. Han bor i okkom. Hvorfor? Tog at han vil give okkom sin anda. Men legg mest til, så ofte man vil give okkom sin anda, så ber Paulus fyrir Efesusmannen. Han ber til han som vil give sin anda, fyrir Efesusmannen, at han må vidord og kraft styrka tøyr og tøyra innara menneska vi andasøynen. Svarst du? Så her nekka som vi tror og be om, ble styrst, og tøy styrst, så vi for å fæta, og så skilja vi. Og ta vi skilja, så får Kristus bo bedre i okken. Og ta til henter, så kunne vi være rævdfest og grunnfest. Og i kærlega stendur her, men til òsni i øren tingum, til öllum tingum. Grunnfesten tryggvandi. Òsni tar Paulus og Silas, eller Paulus og Barnabas, Paulus gjør det trutjela fyra missionsferier, anker vi Barnabas, anker vi Timotheus. Men så var det kommer atter til Antiochi, og så satt der, hva skal vi nu for å gjøre? Nå, lett ikke nu færa atter, og styrka, og vita hvordan det heva det, og i hver steg, hver bygd her du hadde kommet. Og så fører der, næste bygd, og vitja av der atter, hvordan heva det nu, hvordan stendt til. Så har kommet til Thessalonikum, så har kommet til Efesus, og bla bla bla, og i Lutla Asia her borte. Og ta vær, enda må det være at styrka tør, grunnfesta tør. Og Paulus, også når han skriver til dem Thessalonikum-brøvene, ta sier han, minnast ikke at ta i vær tjatekon, ta seg det kunne stingene. Og så minner han der, og han skriver om Antikrist som skulle komme, og frafall og alt det her, og så skulle det vårt. Åren Kristus skulle komme etter, og alt her. Ja. Så at disse tingene henger sammen, kunnløyge, og at være sterkur, og at være grunnfester og rødfester, det henger sammen. Ja. Og til at være filter vi Guds anda, det ikke bare for at ha en rus, og for å få mer glede i sitt egna liv, og det var så at du skal ha det bedre. Det jo, altså, det grøyer, og det, altså, hele anden har luknet av sammen vi olje. Olja grøyer, altså, til dømes han som fallen i rånsmannen hentur som var her bokaver, så kom en miskunnsammer samveri. Hva gjør det han? Han heldte olje og vin og i svarene. Og det grøying. Og oljan holde anden. Han kjemur, han grøyer okkur. Men okkara troan etter tog må ikke bare være fra en egoistisk og holdslig
sjónar mig. Men ta må allt til vera at vi søkja Guds vilja, at vi søkja at vera betre tænarar, betre lærersvonar, betre utgjørt, at tæna honom. Og hvordan vil han at vi tæna honom? Jo, til at vi tæna honom, vi at tæna øren, vi Guds ord, og bøn. Vi synes jo at Paulus tar han ikke vært tja Efesusmannen som ber han for dem. Tar han ikke vært tja Kolossermannen som ber han for dem. At de måtte få andelig skil, at de måtte være styrst. At Kristus måtte bygge ut av dem, og at de måtte fæta oss og kjenne kærløka Kristus. Og at de måtte være fyllt vid allare fyllinggods. Og det var lukka kommet til det. Efesus 3:19. Hva så all fyllinggods? Jo, jeg halte vi sutja da her. Vi sutja da i all fyllinggods. Det man byrja i Efesus 8:13. Det til at du har hørt glede i bådskapen, du er lite av Krist, og du er innsikler i hele andan. Så hoppar vi fram til Efesus 3:16. Det at det som bor ut der, og jeg kan innre menneska, at hele anden må styrke okkon, Guds dård må komme i okkon, og at vi må være styrst, vi måtte, det vil si at få en tilføring, og få at det må daglig strema fram. Og da jeg sier strema fram, så løyt jeg aftur til Johannes 6:39. Og en sørsta deg, den større delen av hatøyen, stod Jesus her røpte og sier, om det med over tiste, da kom han til møyne drekje. Og så skriften har sagt, ur bøtje hans her skulle flåast streimar av livande vattnet. Og etter taler han om andan som tar sin tro, og han skulle møttaka, til at enn var anden ikke fattelen vidt her Kristus var enn ikke vår dørmetter. Johannes 6:39. Vi kunne komme til Jesus og drekka. Og så har vi drutje. Og så ur bøtje. Hvert her? Bøtje? Jo, det det samme som han tåsar om her i Efesus 3:16, innere mannen. For anden bor, han har et eller annet bostad og jakken. For jeg kunne ikke 6:19 sier til at vi er tempel eller andans. Og tempel er et hus. Og en der stedet bor han. Ok, ur bøtje, ja, men så bor han i bøtjen. Bøkeren, men til bøkeren ganske opp til brinkene. Mellom bøkene og brinkene, her er løy, bor Guds ande ui en menneske. Ui en menneske, ja. Altså en fleste menneske. Sjålande. Her utfra kunne streimar av livande vattnet. Livande vattnet. Og ta livande, dette taler han om andan. Ja, men så det samme som Guds dård og Guds måtter, som styrker oss vi okkara innra manne. Halleluja. Så at all fyllin Guds, som vi leser om her i vers 20, Efesus 3:20, det all fyllin Guds. Det byrjar vi, at du har glede på skapen, til vi trunne, vi er innsiklaver. Og at det som tar på ut der, ber avvøkst, åpnast opp, fer fra å være lite til å være størst. Og eier streimar, at det fer fra å være øynstreimar til å være streimar. Streim, at det økest. Og at vi blir sterskare, og vi blir rådfest og grunnfest. Hette alt fyllin Guds. Og vers 8, nei, vi må tenke til vi, Kristus dvølest og gjørt nokkara uttrykk til en parster av fyllin Guds. Og at vi er før for jeg fætter vi at den høyland på til brøyten, långten, dubden og hatten, det er parster av fyllin Guds. Den kulløysen som kommer her, og den retta læran til det er retteliga grunnleggjande. At vi har retta lærer. Høyle anden øyder sannløygans ande, han fyllt ikke der skjult i liggen, han fyllt ikke der skjult i fastlærer. Her noe mørk. Tøy det. Hva det brøyten, långten, dubden og hatten. Så at og ting som brøyt, det kan matast, og her enda det. Det vil si at Guds rujtje, Guds liv, og ja, Guds rujtje.
ta løyvi i andan som mitt liva, og Guds rydje, og i andan òsni her gjør, det er en brøtt. Det er ikke ikke av enda, du kan ikke bare fære, og fære der, nei, du kan ikke fære der. Du kan ikke fære der. Og det er en dutt. Men det er vel, det er alltid trygg det er sjåfylgjeligt at ta hevet òsni et marsk. Og det er en hatt. Og akkurat vakstra mål, hvordan lett vi kom, det er også et mål. Vakstra mål. The measure of the stature, measure, det er mål. Measure. Ja, men, du måler, du tykker om mat av båren, ja, men til her fra her til, ok, til 1,45 meter. Ok, så er det her. Til her til her, da. Og at kjenne kærløyga Krist, som fyrir fram vi kundløyga, tid måtte være fylter vi allare fytlingods, og som vi låg har sagt, han fytlingen til fra byrjan holdt her til. Du vekser. Lat oss lukka nu òsne færa til Hebreabrevet. Det lyser det her. Det lyser det fullkomligane. Hebreabrevet 6. Nu får jeg det rundt det av. Hebreabrevet 6. Jeg har bare tåsa så som jeg har falt med løytan i kveld. Det må vel sagt hans vi i ordan, det råkner vi. Hikk. Hebreabrevet 6. Tessvekna færande fra byrjanar setningunum. Vi snakkar byrjanar setningur, til det fyrsta som en setningur, jeg har lært en setningar, det er leksier, det er det som du ta bøyret du i. Setningar, ja, sentence. Byrjanar setningun av Guds lærer Krist, færande fra, færa vujar til andre ting, lært her, og færa så vujar, ja. Byrjan av setningen av Guds lærer Krist, lært om okkom færa vujar, til det som han sier her. Det man ivergjevet ikke, man teker det vi, man har ikke fra seg, men hva skal nu lært det her, kom nu vujar. Lært om okkom færa vujar fram et, fullkommenløyka, unto perfection. Fullkommenløyka, det vil si å være full meldaver, full tidgen, ikke a mangla. Du hever alt, han øyer alt. Rykur. Øyleggjandi aftur grunnvøtlen av omvending fra deg verskun og av trygg med at vi skod. Ikke leggja aftur grunnvøtlen lagtur. Og han kjenner vi, og han bytja vi da. Vi skulle ikke leggja han av nudjum, han lagtur. Av omvending fra deg verskun, omvending til at du venter derfra og tila og trygg møtvis du venter fra deg verskun til god møte der og du fært et nytt liv du fært fra deg til liv fra myrskel til ljøs til omvendingen og av trygg møtvis gode og av læren om døpar og om handalegging og opprørsning av dem deg og avjan døm. Det er alt ting som vi lærer. Og dette vil jeg gjøre god løyve. Hvert? Det er ikke færre fra og legge grunnvøtlen av nudjum. Det er ikke uråkna. Men hva er uråkna? Det er øyneste som uråkna her til å færre vujar. Det er øyneste som kommer på tal. Til å færre vujar. Amen. Og så vers 4. Til av møvlet tjatt heimun som var øyne for oppluster. Oppluster? Hva er det? Det er for ikke kunnlaga, det er vita. Det er at ikke være ut i myskenen hva kunnlaga vi viker. Nei, han er oppluster. Jeg vil oppluster. Jeg vil vita han. Og jeg var smakka inn i himmelske gav. Hva er det? Frelsene. Og var du gjør det lottakarar i halkandan. Lottakarar i halkandan. Innsiklaur, for det første, og han kanskje har finnes smakka møyr, at du blir rykur, sterskur, og er våre styrstur av Guds stort og Guds kraft og inn innra menneska. Vi kunne kalla det å være våre åndstøtter, som jeg vilja kalla det. Men hikk,
Og hava smakka hit gau or Guds. Smakka hit gau or Guds. Det mer enn å kjenne frelseglede i bådskapen. Det å kjenne dybden av Guds ord og alt det her. Og krefterna av en kommande verøld. Hva det? Det Guds kraft. Krefterna av en kommande. Så det alt stivust. Ja. Tui nevni jeg her, det lyser vøksteren tja Guds baden. Og hette altså en apostel, ja, jeg tykker til Paulus som skriver Hebreerbrevet. Han skriver det til Hebreer her, som er omvendt til kristna trygg. Og han skriver til tøyr, lett om akkum. Til å si at øyne hver her kunne smakka alles tingene her, og genge noe alles tingene her, og som vi løser her i Efesus 4, til vakstarmalet av fytling Kristus. Vakstarmalet. Og veksa opp inn i han, veksa opp til han. Halleluja. Det kan bli sammen. Herre Jesus, takk for dette som vi fikk i kveld. Takk for det. Det kom bare til med en slange med sofen etter året her. Men jeg bor nek og i døy, og så kom andre ting. Men jeg beder om at dette må være en verløy og økere løyve, som Paulus ber for i Efesusmannen her, at bliva styrst og bliva at Guds dård må komme i vrokken, og at vi må være styrst av tunne kraft også. Vi vet at tunne kraft og tunne dård til tunne ande må styrst og kunne økere innere mennesker. Halleluja. Jeg vet om at styrst til folk som vi løser oss nær at rådfester og grunnfester, at vi må være rådfest, og så inn ut her ganger oss en kunnløyge at kjenne hatten og døgten og langt med brøttene. Det er 4 dimensjoner, antlige dimensjoner her, og at kjenne tungt hervøyga, og at vi er fyllt, vi atler fytling Guds. Vi blir hetta fyrt til folk, og til å få det bæra vi å få det noen King James ensk og førska. Tøy at Guds lov, Guds fulle år, og altså tingene til byggva ikke i Bibelen Tjadal og Victor. Det kan si at det kun. Ja. Det er bare så. Om det er jeg fullt sannførder, og ikke bare sannførder, jeg vøyta. Jeg har sett det og vøyta. King James er Guds år. Så at bøles i tog, spekler tog hitje ut her, så må vi ta glede som vi løser her i Sødnaprint 3, 18, 16 til 18. Og at her sutja til Guds dård, og så vi har gjeret her, daglige, så genga vit, at så må, fra dård til dård, til at det kommer fra Ante Herrens. Ante Herrens gjerda, han virka det, han løyer okkom. Sikna kun ønslakan Herre, takk for så stund, og vi leggja okkom tunne hender i Jesu navn. Amen.